vet du formelt sett ikke har blitt med i gjengen. Men vi trenger hjelp til å ødelegge den mørke jords maske. Ha ja, ho ja. Du må ta deg av gyrokopteret mens det fyller drivstoff. Ha, ja, ho. Godt å høre. De dårlige nyhetene er at gyrokopteret har en sensor som kan merke månesteinen. Jeg tipper det er slik de fant deg og fanget deg tidligere. Kommer du for nære, merker de deg. Og tar av så de kommer utenfor rekkevidde. Det du må gjøre er å få vakter til å løpe mot det, og så hoppe av før sensoren merker deg. Sleng et par vakter mot gyrokopteret, så detter det nok fra hverandre. Alle sammen, se etter masken. Jeg er sikker på at den tar agnet. Vi har et problem her, karer. Det ser ut som Carmelita omsider har funnet oss. Filleren, vi kan ikke gi oss nå. Vi får gi henne god plass. Den er god. God plass skal bli. Slutt å tulle og se etter masken. Den er nære. Jeg føler det. Jeg kommer, mester! Får dere tatt den? Er masken borte? Sier du noe, Sly? Jeg er for langt unna. Jeg går inn. Hvorfor? Tenkte jeg ville finne deg her. Carmelita, du har noe i ansiktet. Det er ikke pent å gjøre narr av en dame. Kanskje jeg skulle bange deg? Nei, det der er bare ikke snilt. Bentley, jeg trenger hjelp. Hva med å skyte et par bedøvelsespiler på Karmøstøgget her? Så drar vi av masken. Thank you.
Endelig! Pilene begynner å virke. Eller ikke. Kjemikalien i pilene sammen med masken må ha en virkning som får den til å vokse seg enda større. Ikke kødd da, Bentley. Hun gigantisk. Alle sammen til den store lastebilen. Vi må få litt avstand til henne. Det kan hende hun krymper tilbake etter hvert. Vi trenger en ny strategi. Fort! Rå kraft fungerer ikke. Vi må slutte å flykte og ta oss av det som er problemet. Vi må rive av den mørke jords maske, så kanskje vi får tilbake den Carmelita vi er så glad i. Jeg er ikke glad i henne! Ok, det var ikke poenget. Vi må få av henne masken. Vi må komme oss opp dit. Det er du som kan klatre. Og du har alltid hatt lyst til å komme nærmere henne. Kommer ikke stort nærmere enn på listene hennes. Ingen dum idé. Å jo da, den er dum! Har du en bedre idé? Ja, men da trenger vi en enorm kamprobot! Beklager, vi må nok gå for lisseplanen. Pass opp! Gjengen til Carmelita er på vei! Ah, du har flaks! Ser ut som om masken er hektet fast med bare en krok på hver side. Kanskje du kunne henge fra dem, så slår hun til deg og treffer krokene! Supert, Sly! Nå trenger du bare å få knokket av dette på den andre siden. Carmelita bare lå der, bevisstløs, hjelpeløs på bakken i ørkenen. I og med at vi tross alt gentlemen, holdt vi vakt hele natten. Vi hadde det moro med kamera hennes, og poserte etter tur. Hadde jo vært synd å la henne dra hjem tomhent. Morgen kom, og vi fikk bedre oversikt over terrenget. Det var vakkert. Ikke flere gruvefolk igjen. Ingen flere som gravde opp bakken og vanhelliget stedet. Magien ble brutt da Carmelita begynte å røre på seg, og vi fortet oss av gårde.
Men denne gangen var det ikke bare det gamle gode trekløveret. For første gang i historien til Cooper-gjengen hadde vi fått et nytt medlem. Og gjengen skulle aldri bli det samme igjen. Bentley var helt besatt. Hver natt satt han og studerte tegningene over fortet til Dr. M, og lette etter en vei inn til Cooper-velvet. Snart skjønte han at jobben var umulig uten at vi fikk tak i en spesialist på fjernstyring. En ekspert som hadde bedre mekaniske ferdigheter, og var enda flinkere til å fly enn ham selv. Etter mange ukers leting i tekniske praterom på nettet, fant han omsider en som var like smart som han selv. Det mekaniske geniet Penelope fra Holland. Hun avslo høflig å bli med i gjengen vår, og sa at hun bare jobber for de beste. Hennes oppfatning av de beste, han var tydeligvis sjefen sin, den sorte baronen. Et par dager senere sendte Penelope oss et tilbud. Hvis vi kunne slå den sorte baronen i luftkamp, var det bevis på at vi visste hva vi drev med. Og da skulle hun bli med oss. Så vi satte i gang. Vi hadde ikke et sekund å miste. Bentley og Murray bygde et fly. Mens jeg fikk fysertifikat fortere enn rikinger for fritidsbåtsertifikat. Vi ville bevise overfor Penelope at Cooper-gjengen kunne ta utfordringen. Selv om vi måtte lære underveis. Hvis vi skal ha en sjanse i ACES-konkurransen, må vi få en oversikt over hva vi står overfor. Hva? Er konkurranseoppsettet hemmelig? Stemmer! Før pleide deltakerne å gå ut om natten og sabotere flyene til konkurrentene før det store luftslaget. Skjønner. Så nå er alt hemmelig, så ingen vet hvem de skal sabotere. Stemmer! Hør her, Sly. Du er en god pilot, men vi har bare ett fly. Og det kommer til å være en hel haug med fly der oppe.
Normalt ville jeg kommet med en sarkastisk bemerkning om hvor glad jeg for at du stoler på meg. Men, ærlig talt, det der dårlig odds. Men du kjenner meg alltid Hippolyt Sabotasje. Godt å høre! Ok, oppsettet hemmelig for pilotene, men ikke for de som jobber med arrangementet. Har vi en mullvarp på innsiden? Vennen vår, Dimitri, innleid som sidekommentator under luftkampene. Han vet hvor oppsettet Du finner ham et eller annet sted i hotellobbyen. Men pass deg! Hvis du begynner å slåss med andre piloter, blir vi disket. Ja visst, vi snille mot hverandre i dag, og i morgen skyter vi hverandre i fillebiter. Dimitri, rart å se deg her. Visste ikke at du var flyinteressert. Som et diskotek med mange lys, jeg mange fasetter. Det bare å glemme å forstå den mystiske Dimitri, mann. Bentley mente at du kanskje hadde en kopi av turneringsoppsettet til ACS, stemmer det? Og hvorfor skulle jeg gi den til deg, din lille dumme pelstart? Spørsmålstegnet uthevet. Hvorfor? Du burde vurdere å snakke, kompis. Jeg kan alltid tyste til baronen. Så står du der uten jobb. Jeg blir arbeidsledig, og du får ikke vite noe som helst. Kom igjen, bare tyst du, så ses vi på pølsebanketten til taperne. Vi vet begge to at du har tenkt å fortelle meg det. Du ville ikke møtte opp hvis du ikke ville snakke. Kom igjen. Å snakke med deg som å sette seg i den elektriske stol. Baronen har øyne, ører og knyttnever. Dimitri blir ferska, og alt går ad undas. Kom igjen, Dimitri. En mann som deg kan vel ta deg baronen? Du har den beste stilen av alle jeg kjenner. Stil? Sier du? Du har rett. Hvis jeg smartere klær, jeg smartere i hoved. Alt dreier seg om klær. Ok, jeg forteller om konkurranseoppsettet. Men da skylder du Dimitri en tjeneste, ok? En tjeneste? Dette ikke en liten tjeneste som vant fisken om at blomsterne. Nei, man, dette en blodpakt av den gamle skolen, som på film. Seriøst! Ok, Dimitri, gi meg oppsettet, så skylder jeg deg en tjeneste. Der! Da har vi en avtale! Du finner det bak et av de smakløse maleriene i hangaren til den sorte baronen. Det ligger i en safe. Kryptert lås, va? Men jeg kjenner en som kan fikse det. Pass dere! Her kommer sjefen! Jeg ønsker herved mine høyt aktede kamerater velkommen til himmelvelvingen. Velkommen til årets ACES-konkurranse. Vi har lag fra hele verden. Kanada, Belgia, Ecuador, Island, Korea og mange flere. Og sist, men ikke minst, fjorårets nummer to, laget til Mugshot. Denne gangen skal vi lage sveitserost av dere. Vi vet at opp gjennom årene har enkelte laget drevet litt godlynt ekstra fiksing natten før konkurransen. Som da Kanada stjal fallskjermene til Ecuador. Eller da Island saget av understyret til Korea. Eller da Portugal puttet rottegift i kaffemaskinen til Mugshot. Ja da, ja da. Det var veldig moro. Men i år det slutt. Dere kan reglene. Ingen går ut av hotellet etter solnedgang. Hvis vaktene mine ser dere ute, blir dere banket opp til dere bare så vidt i live. Uten unntak! Jeg vil ha fair play! Som i fjor og året før, jeg har bevis å velge kroppen. Jeg sier et ekstravagant og sprudlende farvel til alle piloter. Sov som gjess alle sammen. I morgen flyr dere som ørner! Låser ikke døra på hotellet. Det ikke som et fengsel. Men du hørte baronen. Det farlig ute.
være forsiktig. Baronen har mange vakter, og det er langt opp til slottet. Hvor er vaktene mine? Sover de? Ser de på TV? Hvorfor skal jeg betale dem for å oppføre seg som turister? Kristoffer, ACES-pilotene blir stadig bedre. I år får vi skikkelig konkurranse. Ikke at det blir for mye for laget til den sorte baronen. Nei, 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 nei. Vi har trent bra nok. Pilotene våre er uten tvil de aller beste. Jeg mener det. Og det er ikke bare noe jeg sier. Dette kommer til å bli det klareste seieret noen gang. I morgen får vi se et legendarisk luftslag. Så frem til andre lagene ikke saboterer hverandre. Når skal de lære? Psst! Sly! Hei! Sly! Sly, er du der oppe? Nei, sorry. Bare banditten til baronen. Bruk bryteren som senker broen, så jeg kan komme meg opp. Beklager, Bentley. Ingen bryter her. Men det må være en bryter. Jeg kan ikke komme meg inn i hangaren herfra. Vent litt. Jeg har en idé. Den faller! Primitivt, men effektivt. Takk! Ikke noe prob. Se deg senere. Dimitri stemmer er konkurranseoppsettet bak et av maleriene i hangaren. Hør etter alle sammen! I morgen er en stor dag. Den første runden i ACES-konkurransen er bare 12 timer. Alle får en superjobb med forberedelsene til arrangementet. I år får vi de beste luftkampene i historien. Men jeg kan ikke få sagt det tydelig nok. Jeg må vinne! Dere er alle leid inn for at jeg skal vinne. Hvis det utenkelig skjer og jeg taper, jeg vil sparke hver enkelt av dere og skaffe meg nye ansatte. Er det forstått? Ingenting skal overlates til tilfeldighetene. Ingen utenforstående skal inn i slottet. Ingen skal komme nær flyene våre. Hvis vi taper, hvis jeg taper, går det utover dere alle. Uansett, dere har lykkelig. Ok, gutter. Ifølge informasjonen fra ACES skal vi fly mot Island og Belgia i semifinalen i morgen. Som dere vet, har vi bare ett fly, mens motstanderne har 15 hver. Skjønner dere? Det er en odds på 30-1 mot oss. Hvis vi skal ha noen sjanse, må vi få de to andre lagene til å slåss mot hverandre. Først padler Murray og Sly gjennom kloakken under byen for å få tilgang til luftventilen som fører til hotellrommet til det islandske laget. Stjel en av vikinghjelmene deres og dra videre bort til hangaren til det belgiske laget. Ødelegg ett av flyene deres og plant hjelmen på stedet, så får Island skylden.
Så stiller Murray og jeg et av monogramlommetørklene til belgierne. Mens Guru bryter seg inn i forsyningsbilen til Island, der de har en isskulptur de tror bringer lykke. Sly stiller kunstverket og legger igjen lommetørklene, så det skal se ut som om belgierne står bak. Skjønner dere? Vi lurer begge lagene til å bli uvenner, så de skyter ned hverandre og ikke Sly i semifinalen. I mellomtiden setter jeg opp forsvarssystemer rundt Cooper-hangaren. Det er ikke godt å si når et av de andre lagene finner ut at de vil skade oss.